Hei, og velkommen til Innovasjon Norge. Nærings- og fiskeridepartementet har sammen med fylkeskommunene et felles mål. Å skape nye arbeidsplasser over hele landet, og nye næringer med internasjonale ambisjoner. Derfor har vi i Innovasjon Norge fått viktige oppdrag. Vi gir penger til gode ideer og hjelp til å utvikle selskapene videre. Sammen med deg tar vi risiko og får andre til å gjøre det samme. Vi skal støtte eksisterende bedrifter i vekst og er med på å få selskaper til å vokse og gå internasjonalt. For å hjelpe norske bedrifter i møte med de viktige markedene i utlandet, har vi kontorer over hele verden. Vi har eksperter på bakken som kjenner til den lokale forretningskulturen, utfordringene og ikke minst mulighetene. Vi kobler globale samfunnsutfordringer og behov med norske løsninger. Vi støtter nyvinninger, både til lands og til vanns. Vi sparer med alt fra små bedrifter til store bedrifter, fra enkeltbedrifter til klynger. Vi kobler private bedrifter med det offentlige gjennom innovasjonspartnerskap. Vi holder workshops og kurs på alt fra skriving av EU-søknader til bruk av tre i industribygg. Vi lager arenaer for å vise frem det Norge har å by på. Og vi bygger en sterk norsk merkevare i utlandet. Vi heiser viktige temaer opp på politisk dagsorden. Vi gir lokale ideer globale muligheter.